Vi fikk jo et veldig godt eksempel på gatemegling, og lærte egentlig ganske mye om metoden, og det tror jeg både justisministeren og jeg synes var veldig nyttig. Egentlig så var meningen å vise dem dårlig kommunikasjon kontra god kommunikasjon. For god kommunikasjon var det de fikk opp på tavla, mens dårlig kommunikasjon var egentlig mer det de egentlig skulle gjøre da. Og det er jo ganske interessant å se egentlig etter en sånn øvelse. I hvert fall av og til når man gjør det med ungdommer, så ser man ofte at noen melder seg ut. Og det kan ha mange forskjellige grunner da. Og det blir det jo dårlig kommunikasjon av. Så derfor er det egentlig ganske interessant å ha en sånn øvelse, for da ser man hva som man gjør feil da. Men selv om Mohammed, at det gikk veldig bra nå, at det ble ganske mye god kommunikasjon, så sitter du ofte som en følelse av hva dårlig kommunikasjon er, og hvordan ting kan skjære seg når du sitter i en sånn ganske stresset situasjon som du lagde for oss. Så jeg synes det var en veldig god øvelse. Denne bydelen har jo lykkes veldig godt i samordning av forebyggende tiltak. Dette er et ledd i det. En veldig god metode for å skape forståelse og skape god kommunikasjon, vil jeg si. Og vi er her for å både forstå hva de gjør her som er bra, vise det at det burde man også gjøre andre steder, og så si at regjeringen støtter dette også økonomisk hvis kommuner vil ha gode prosjekter.